Fra fysikk så vet vi at konstant fart, det gir funksjonen S av t er lik V gange t. Og her er S strekningen, eller kanskje hvis jeg skal være helt presis, så er S her posisjonen til den tingen som beveger seg. Og V-en her, det er en konstant. Og t, det er variabelen. Og hvis vi deriverer strekningsfunksjonen, så vet vi at vi får hastighetsfunksjonen. Og deriverer vi V gang T når V er en konstant, og T er variabelen vi deriverer med hensyn på, så står vi jo bare igjen med V, som er den konstanten. Så V av T er den funksjonen som er uavhengig av tida, siden den er konstant. Og tegner vi en graf av den hastighetsfunksjonen nå, så får vi jo bare en rett strek, skal vi se på det. Så vi setter opp et koordinatsystem med tida på første aksen og hastighetsfunksjonen på andre aksen. Og siden hastighetsfunksjonen er konstant, så kommer det bare som en strek her, eller som en vannrett linje. Og den y-verdien, eller egentlig v av t-verdien her, den er jo da lik v, som er den konstante. Så det vil si at avstanden fra t-aksen og opp dit, det er rett og slett den samme v-en. Hvis vi går inn på et vilkårlig tidspunkt, la oss si at vi går inn her. Siden det er et vilkårlig tidspunkt, så kan vi bare kalle det tidspunktet for t. Og la oss se på det området vi får hvis vi tegner en linje opp her. Og her ser vi at vi får fram et rektangel. Og bredden på det rektangelet her, det er, skal vi se, jeg vil ha hatt en annen farge der. Det er jo t på samme måte som vi hadde v der borte. Så vi må ha bredden t her. Og da, siden vi har 90 grader overalt her i hjørnene, så vil jo arealet inni her, det vil være bredde gange høyde, eller v gange t. Men det som er litt spesielt nå, det er jo at v gange t, det har vi jo sett tidligere, det har vi her oppe. Det er jo funksjonen for strekningen det. Så da vet vi at det arealet her, det er akkurat like stort som strekningen den tingen har beveget seg etter så lang tid. Så det er egentlig litt merkelig, fordi strekning det er jo en lengde, og areal er jo, ja, det er jo ikke noen lengde, det er jo et areal. Så hvordan kan det her gå an? Jo, altså, det som vi må tenke på her er at dette arealet her, det er ikke noe flatområde, og det er fordi den ene aksen her, det er en tidsakse, og det er ikke en lengdeakse. Og den andre aksen her, det er heller ikke en lengdeakse, men det er en fartsakse. Så vi ganger ikke to lengder, men vi ganger en fart og en tid. Så vi kan jo ta et eksempel. Altså hvis hastigheten er 2 meter per sekund, og la oss si at det er en bil som kjører med konstant hastighet, og den kjører i 3 sekunder, så får vi jo et produkt av en fart og en tid. 2 meter per sekund, ganger 3 sekunder. Da kan jeg forkorte det sekundet der med den, og da står jeg igjen med 6 meter. Men hvis jeg kun ser på måltallet her, 2 og 3, så kan vi jo tenke på det som sidelengdene i et rektangel, sånn som vi ser her. Så det er en merkelig konsekvens av det her, er jo rett og slett det at en strekning kan betraktes som et areal. Det er ikke et flatområde, men det er et areal, der den ene dimensjonen er tid, og den andre er fart. Så det er litt stilig. Men hva om farten ikke hadde vært konstant? Er det noe magisk i det at det er konstant fart? Og så det står jo i en regel i fysikkboka om at denne formelen her kan du kun bruke hvis farten er konstant. Så det virker veldig alvorlig.
Men, og kanskje det en veldig viktig advarsel om at kanskje ikke denne arealtankegangen funker når vi har konstant fart. Så la oss sjekke det. Hva om farten for eksempel hadde vært sånn at vi hadde hatt konstant akselerasjon? Så en annen formel fra fysikk er jo en av de her bevegelsesformlene med konstant akselerasjon. Og da kan vi skrive hastighetsfunksjonen som v av t lik a ganger t, der denne a-en, den er konstant og representerer akselerasjonen. Så hastighetsfunksjonen, nå ser den sånn ut. Så la oss se på grafen til den. Da må jeg bare gjøre litt plass her. Skal vi se. Så vi vil tegne grafen til v av t lik a ganger t. Så vi setter opp noen akser her. Og så kan jeg jo ta og flytte den her ned. Og hvordan ser den ut? Jo, vi har denne a-en her, den er konstant, og t er variabel. Og det betyr at denne funksjonen beskriver en rett linje med stigningstall a. Og når t er lik 0, så er funksjonen lik 0. Så den må starte nede i hjørnet her. Og så må den ha konstant stigning opp sånn. Jeg tror vi lager den litt slakere. Skal vi se nå. Ta den opp hit, tenker jeg. Så, ok. Vi har et vilkårlig tidspunkt her. T. Ved det tidspunktet så har vi denne funksjonsverdien her oppe. Og går vi inn på V-aksen her, så ser vi at høyden opp hit, det må jo være a ganger t. Og på samme måte som i stad, så har vi jo denne høyden her. Den må være a ganger t. Og den bredden her, den må være t. Og nå snakker vi jo om en trekant her. Oi, da ble den litt skakk. Kan jeg klare å gjøre den rettere, tro? Nå sånn. Ja, vi later som det er 90 grader her. Og at den kommer ned ved t. Og arealet her, det må være bredden ganger høyden delt på 2. Så at ganger t, det blir at i andre. Og så skal vi dele på 2, så vi får egentlig en halv at i andre her. Og nå er jo det store spørsmålet, er dette arealet strekningen nå? Stemmer det at en halv at i andre er strekningen? Så det kan vi finne ut av med litt antiderivasjon. Fordi vi vet at den deriverte av strekning, det er fart. Så vi har den her. Og vi vet jo v av t, det er jo a ganger t nå. Så det betyr vel at vi kan antiderivere v av t for å få s. Så vi har jo at s av t, det må være integral av v av t, dt. Og v av t, det var at. Så vi setter det inn her. Og da får vi jo jammen med en halv ganger at i andre. Så det var jo akkurat det samme som det arealet her. Så det var litt gøy. Men hva med denne c-en? Jo, vi kan jo si at ok, hastigheten øker her fra 0, og så øker den konstant opp igjennom. Da kan vi jo si at ok, vi vet at hastigheten er 0 når t er lik 0, men la oss bare sette strekningen lik 0 når t er lik 0. Det er jo en grei antakelse. Så s av 0 lik 0, det gir c lik 0. Og det betyr at hastighetsfunksjonen er jo nøyaktig lik det arealet som vi fant i stad. Det vil si, det var jo egentlig helt feil. Det er jo hastighetsfunksjonen vi har her. Det er fort gjort. Så vi har s av t
lik en halv at i andre. Og sen lik null. Så det var gøy. Men skal vi se om vi kan gå litt videre med det her. Hva om vi ønsker å finne strekningen mellom to tidspunkter? Så vi kjører en stund, og så starter vi klokka, og så går tida en liten stund, og så stopper vi klokka igjen ved et annet tidspunkt. Og hva strekningen vi har kjørt mellom de to tidspunktene? Det kan være interessant å se på. Så jeg må gjøre litt plass her. Skal vi se. Så jeg skriver en liten oppsummering her. Når vi ser, ja, nå ser vi at S av T gir arealet mellom T-aksen, V av lik AT-linja og et vilkårlig tidspunkt. Men hva med tilbakelagt strekning mellom to tidspunkt, T1 og T2? La oss se litt på det. Så vi tegner opp et koordinatsystem igjen. Vi merker to tidspunkter på tidslinja. Og de korresponderende funksjonsverdiene, de har vi jo som A ganger T1 og A ganger T2. Så er det nå sånn at arealet her, er det strekningen mellom de to tidspunktene? Vi så jo i sted at arealet av den store trekanten her, opp, helt opp til T2, det var S av T2. Og arealet til den lille trekanten her, da må jo det være S av T1. Så da er det vel bare å trekke fra. Vi kan regne ut S av T2. Skal vi trekke fra S av T1, da må vi stå igjen med det arealet som jeg har skravert her. Og det er i grunnen ganske stilig, nok en gang. Og hva slags konklusjoner kan vi trekke ut av det her? Jo, skal vi se, jeg har skrevet det litt på bånden her. Konklusjoner. Vi kan betrakte strekning. Jeg kan flytte alt det her litt opp. Skal vi se. Vi kan betrakte strekning mellom to tidspunkt, T1 og T2, som arealet under fartsfunksjonen. Og det er i seg selv er ganske spesielt at det går an. Vi har vist at det er mulig. Den andre konklusjonen vi har, det er at arealet, det er rett og slett S av T1 minus S av T1. Nei, S av T2 minus S av T1. Der S er den antideriverte av V av T. Og det i seg selv er spesielt og gøy. Men det store spørsmålet er nå, gjelder det her for alle fartsfunksjoner? Og vi trenger ikke snakke bare om fart, men vi kunne snakke om en vilkårlig funksjon. En eller annen funksjon. Så er det da sånn at hvis vi bare antidereverer f av x, dx, og så får vi stor f av x pluss c, stemmer det da at vi kan ta stor f av a minus stor f av b, og få arealet her. Så det som vi får da, eventuelt, hvis det her stemmer for alle funksjoner, så er jo det f av a minus, nei, det var det jo ikke, f av b minus f av a. Så det, ja, jeg har egentlig klippet limt litt fra en annen video, så dette er litt sånn cliffhanger, to be continued.